Høgre stiller seg positiv til at det blir sett fokus på snøkrabberessursane, og at ein er opptatt av en bedre utnytting av desse. Samtidig har Høgre merka seg de synspunkta både statsråden har til forslag nummer 1 og havressurslova nummer 1, samt det både statsråden og Fiskebåt har gjort gjeldande knytt til forslaget om fastsetting av prosentdel av framtidig snøkrabbekvotar. Høgre har også merka seg at Fiskeridirektoratet i bestillingsbrev fra Nærings- og fiskeridepartementet av 16. mai 2022 har blitt bedt om å gjøre en nærmere vurdering av om det er behov for endringer i regulering av fangst av snøkrabbe, herunder spørsmålet om deltaking i fangst av snøkrabbe. Videre at det vil kunne bli aktuelt å sende eventuelle forslag til endring i regulering av snøkrabbe på skriftlig høring. Generelt mener Høgre det vil være fornuftig av Stortinget å vente med dette arbeidet før en gjør vedtak. I tillegg til det skal det merkes at snøkrabber blir omfattet av havressurslova paragraf 1. I denne paragrafen blir det slått fast at formålet med lova er å sikre ei bærekraftig og samfunnsøkonomisk lønnsom forvaltning av de viltlevende marine ressursene og det tilhørende genetiske materialet, og å medvirke til å sikre sysselsetting og busetting i kystsamfunna. Representantforslag nummer 1 kan oppfattes å være ei avgrensing av dette formålet. Når det så gjelder forslag 2, har både statsråden og Fiskebåt gått til dels sterkt imot dette. Det er her mellom annet vist til at det å binde en del av snøkrabbekvoten til en bestemt bruk, her levandelanding i Nord-Norge, vil kunne svekke lønnsemda og redusere dynamikken i næringa. Konsekvensene, ikke minst i forhold til det grønne skiftet, vil bli påvirket negativt ved leveranse av levende krabbe. Hvor mye som skal landes levende og hvor mye som skal produseres ombord må i hovedsak komme som et resultat av en rasjonell og markedsmessig tilpassing av aktørene. Det er også understreket at det av flere grunner vil være lite formålstjenlig å tvinge fartøy til å levere mer levende krabbe. Takk.